Hello. Hei sånn, det André her, som sitter med Eirik Svensson. Du da en av designerne av spillet Avenue, som kommer ut fra i dag fra Aporta Games. Så, nå kan du fortelle litt om hva spillet handler om. Ja. Fortell deg litt, hvordan du fungerer den. Spillet for 1-10 spillere, faktisk. 1-10? Ja, du kan, uten dødtid, for man spiller simultant. Spillet går ut på å koble vingårder til disse fine druene, rødvinsdruer og hvitvinsdruer. I starten av spillet så trekker man opp da et kort, tilfeldig, som en av de 6 gårdene på brettet. Så alle vet nå at det den første som kommer til å bli skåret. Og så starter man selve spillet med å trekke opp disse veikortene, som sier hvordan du skal tegne. Og så har du en referansetabell i det. Ja, så orienteringen blir lik for alle spillere. Ja, så du må tegne den, og du kan ikke vri på den. Ja. Så for eksempel, det en firer, da må jeg tegne hvor som helst på brettet, men du kan bare tegne én gang i hvert felt. Ja. Og så fortsetter man å trekke, og det en sekser, så en rett vei, så da kan jeg for eksempel tegne der, hvis jeg vil. Mm. Helt til det kommer 4 gule kort. Ja. Da skåres den vingården, altså B. B, ja. Og det man gjør da er å bare telle antall druer som koblet til B. Og skårer da, det 5 druer, da skårer 5 poeng. Ja. Så enkelt som det. Ja, veldig enkelt, ja. Ja. Og så kaster man de kortene, og så trekker man opp en ny vingård. Så neste vingård som skåres er da A. Og så gjør man det samme igjen, inntil det 4 gule kort, og så skåres det. Det som poenget med spillet er at du må hele tiden øke. Så neste vingård så må du skåre minst 6 poeng. Okay, ja. Hvis ikke så mister du poeng, eller du skårer egentlig 0. Og så får du 5 minuspoeng på slutten av spillet for hver 0 du har. Ja, så du kan skåre virkelig stort med en vingård, men da har du virkelig stort. Så det gjelder å balansere hvor mye du tør å skåre, eller du skal begynne å jobbe på andre. Ja. Du har en mulighet til en litt mer sånn, ikke langsiktig, men halvlangsiktig planlegging. I stedet for når et veikort trekkes, i stedet for å tegne, så kan du smugkikke på neste vingård som skåres. Ja, okay. Men da ville du følge med på meg hvordan jeg tegner. Ja, det er det. Så det en interaksjon som i spillet, kan du si. Så med 10 spillere da, så ser du litt. Ja, det ser litt langt over bordet. En ting til er at på slutten av spillet så har du et lilla slott nede i hjørnet der, så har du et grønt slott oppe i hjørnet der. Alle lilla druer som koblet til lilla slott skårer du 1 poeng for, og alle grønne druer som koblet til grønn slott skårer 1 poeng for, så det den langsiktige biten av det. Ja. Den spilleren som har mest poeng på spillerslutt vinner. Ja. Og det tar ca. 15 minutter å spille, uansett antall spillere. Nå har vi fått ca. 2 minutter på finalen. Ja. Det et veldig enkelt familiespill. Jeg har jo fått spilt også, jeg synes det var veldig kjekt. Ja. Jeg minner selvfølgelig om Dune City, men likevel så var det helt ny mekanikk her. Det en litt annen spillopplevelse, egentlig. Ja, det. Det er ikke så mye pøssel som i Dune City, men så det mer fokus på den balanseringen, hvor mye du skal på en måte score for å øke. Samtidig som det fortsatt et visst pøssel i det. Og så er det heller ikke noe venting på tur, her? Nei, man spiller simultant, og alle tegner litt. Det er veldig stille med simultanspilling, for det å ha alle involvert, synes jeg. Ja, det. Ja. Så hvordan kom du på tanken med Avenue, da? Tanken med Avenue var vel egentlig, og vi synes jo egentlig Dune City-konseptet, det å tegne veier og pøsselelementet en veldig god idé, og det fungerte bra på Dune City. Vi ønsket å lage en enda mer strømlinjeformet versjon, egentlig. Men det ble en helt annen spillopplevelse. Men det egentlig en familievennlig versjon av det, selv om det et annet spill, da. Så det var tanken. Så, og dette med økt scoring synes jeg en mekanikk jeg har tenkt på lenge som fungerte bra her, egentlig. Det sånn at hvis du har 5, så du alltid har mer enn 5 med, eller? Nei. Når du får 0, så kan du faktisk starte på minst 1 neste gang igjen. Ja, ok. Så du kan komme tilbake på veien her? Du må ikke perse hver gang. Nei. Du må perse hver gang hvis du alltid skårer, men hvis du går 0, så får du ikke den 0 med en gang etterpå igjen, med mindre du ikke har koblet til noen druer, da. Mm. Ja, så er det ganske tynn på blokk her, men ja, den egentlig ganske tjukk. Ja. Det bare at vi har nå spilt en del ganger her, så det 150 ark i blokka. 150 ark, ja. Så hvis du spiller 4 spillere stort sett, så det 37 spillinger da. Og i tillegg har vi lastet opp denne blokka på, eller ark på vår nettside, som du kan laste ned.
og laminere eller hva du vil, så, eller kopiere opp, så det egentlig ubegrenset hvor mange du kan spille det, sånn sett. Ja, så lenge du har kortstokken. Ja. Ok, tusen takk for tiden din. Bare hyggelig. Og da har vi lykke til på messa. Jo, takk. Takk. Og, ja, takk sammen.